Når jeg ser din himmel, dine fingres gjerninger, månen og stjernene som du har gjort. Når jeg ser din himmel, dine fingres gjerninger, månen og stjernene som du har gjort. Når jeg ser din himmel, dine fingres gjerninger, månen og stjernene som du har gjort. Ja, da vil jeg bare ønske dere seere velkommen til å være med oss denne dagen her på Akklungenvannet, sammen med Eigil Rognlien. Ja, fantastisk. Ja, det var koselig i denne gapahuken her, Anita. Ja, laget i 2005, ja. Den er noen år. Den er det. Ja, men den er veldig koselig med gapahuk her. Ja. Og så ligger den strategisk flott til, ved vannet, og det var greit å sitte inne her nå. Det duskregner litt også, Egil. Det var veldig kjekt at vi hadde den akkurat i dag. Ja. Det var det, for nå har det kommet en skikkelig skur her. Ja, så er det godt at Gud ser alle ting. Altså, det skulle jo ikke melde regnvær i dag, men så kom du plutselig, og det er vel noe av det som er litt fascinerende med å leve også, at vi vet ikke alt hva som skjer på vandringen eller veien vår. Mm. Og sånn er det i livet generelt, Egil. Det er det. Vi må bare ta imot det som kommer, men det er godt å ha Herren med seg da, for at da har vi i hvert fall en hjelper. Det er helt sant. Det er helt sant at vi har en hjelper med oss. For dagene kan være opp og ned, som havets bølger, men Gud, han vet om alt. Mm. Og det er veldig godt. Ja. Skal vi ta oss og synge Himmelosen, tror jeg, først? Himmelosen, ja. Ja. Da må vi ha boka mi her, tenker jeg. Den står vel på nummer 46, tror jeg. Skal vi se. Da er det, tror jeg. Det? Det. Ja. Uten den himmelske losen å bo, tomlet min livsbåt omkring uten ro. Tårnhøye bølger om båten min slo, omgitt av mørke alene jeg sto. Tapelse foran meg lå. Nærmere, nærmere brenningens brus. Håpet om redning var sunket i grus. Da kommer Jesus den himmelske los. Endret min livsbåt, forandret slettet min synd mine feil, ga meg en ny båt med ord og med seil. Fremad jeg stemmer mot himmelens strand, snart er jeg fremme, snart går jeg i land. Jesus, min frelse, jeg lovpriser deg. Så vandringen vår er jo det. Det er ikke for ingenting. Det er laget mange sangeregler om seilas, om sjømenn, og om det der å være på en skute, altså det der å være ute i vind og blest, og du vet ikke når stormen kommer. Nei. Og så står det i Bibelen, mister du motet på trengselens dag, da er din styrke ringe, står det. Mm,
Ja, visst. Så det er noe med det å holde seg nær til Jesus. Ja. For du vet ikke når stormene kommer. Nei. Og han, vet du, han som kan, det er laget, som du sier, han laget veldig mange sanger om det. Ja. At han som kjenner farvannet, han kjenner hvor skjæra ligger. Mm-hmm. Og skjær, vet du, det er noe alvorlig greier mm-hmm. å støte på skjær med båt, da kan det synke. Og når du har en styrmann som kjenner farvannet godt, så er det veldig trygt. Så er du tryggere. Og det, Jesus, han er, derfor er det veldig viktig å ha Jesus som styrmann i livet sitt, for det, da kan han styre unna båter og skjær, så sant vi holder han. La han få lov til å være styrmann. Det er helt sant. Det er veldig viktig. Vi må ikke blande oss inn i hans styreopplegg, men da må ha han som styrmann. Men det er noe annet der. Det er jo det er brukt det som et bilde, laget sanger om det, som et bilde på Guds kall. Og jeg har en sang her, som jeg fant på en gammel plate som jeg har hjemme. Det var en av de første platene jeg kjøpte når jeg ble frelst. Mm. Og det er sånn at Gud kaller... Han kaller ikke alltid like sterkt på mennesker, vet du. Men det, noen ganger kallet kommer veldig sterkt. Og da sier jo Bibelen det at i dag om dere hører hans røst, mm. så forherd ikke deres hjerter. Mm. Og da er det veldig viktig for menneskene også gripe tak i kallet mm. når det kommer. Mm. Men menneskene gjør ofte den tabba da, at de tenker, nei, jeg kan ta det, si ja til Jesus når som helst. Åh. Ja. Men det er en forferdelig snare. Fordi at det er ikke sånn. Det er i praksis. Det er, ja. Jeg husker, Egil, når jeg var på gata i Oslo med Jesusvekkelsen. Da var det en traktat som vi delte ut. For ung til tro på Gud. For lykkelig til tro på akkurat. Gud. For opptatt til tro på Gud. Akkurat. For gammel til tro på Gud. Akkurat. Det har det. Og det er noe av det der, altså. Ja, det. At det er mange unnskyldninger han kan legge inn i livet. Ja, for å drøye det. Ja, og så er det at jo eldre mennesker blir, vi opparbeider oss tankemønstre. Vi har sånne vaner, vi tenker i vaner, mm. vanetenkning. Mm. Og du er så vanskelig å bryte ut av dette mm. mønstret, fordi vi har det så komfortabelt med mm. vårt tankemønster. Trygge tankemønster. Ja, og derfor er det veldig viktig, som Bibelen sier, i dag om dere hører hans røst og ikke forherder deres hjerter. Mm. Og jeg har en sang her som handler om det. Om å ha den rette kaptein på broen på båten. Ja. Jeg tar og prøver å synge den. Vi fra verdens kaiplass har lagt ut for å reise, reise til vårt hjem. Og tilbake søker aldri vi. Nei, vi reiser til vårt hjem. Vi er nå på reise hjem, vi er nå på reise hjem. Vi er nå på reise hjem, vi er nå på reise hjem. Ny kaptein på broen har vi fått, og vi reiser, reiser til vårt hjem. Han i all slags vær og vind har makt til å holde stødig kurs hjem. Vi er nå på reise hjem, vi er nå på reise hjem. Vi er nå på reise. Vi er nå på reise hjem. Jesus er den store føresmann. Han vil lose frelse båten hjem. Stødig kurs han har mot himmelens land. Kom, bli med på reisen hjem. Båten stanser ved din brygge her. Vil du reise, reise til vårt hjem? Kanskje aldri vil den stanse mer for å be deg komme hjem.
er nå på reise hjem. Vi er nå på reise hjem. Vi er nå på reise hjem. Vi er nå på reise hjem. Ja, det er viktig å minne på, Anita, at Guds kall er ikke alltid like sterkt. Og det er som båten kommer til brygga, det er jo det samme som at Guds ord og røst kommer nær. Og da vil jeg si til deg som ser på dette, at du kjenner Guds kall i ditt liv, så må du ikke si nei, men du må gå ombord i båten for å holde oss til lignelsen her. Og hvordan gjør du det, Egil? Fortell litt om det. Hvordan du kan gå ombord i båten? Ja, og gå ombord i båten, det er det samme når Jesus kommer med sin båt. Så sier du rett og slett ja til Jesus, jeg vil følge deg. Og da går du ombord i båten, og målet for den båten, den sjøreisa der, det er himmelen. Og da er du veldig trygg, fordi at Jesus er styrmann, og han kjenner hver skjær og hver båe som er i farvannet, og han vil da trygt føre deg hjem til himmelen. Dra da båten i land, er det også en sang som heter? Ja, visst er det vel det. Så det er mange sanger om båter, altså om farkoster. Ja. Ja, men det er et fint bilde på dette her med livsreisa da, vet du. Ja, det er det. Ja, for vi er på samme vandring alle sammen. Ja. Og du som hører på nå, du er på samme vandring som oss alle sammen. Vi er på lik linje. Mm. Jeg hadde en venninne som døde ganske tidlig av kreft. Og hun var så trygg i Jesus. Hun var så trygg på at hun skulle til hjemlandet sitt, himmelen. Mm. Og jeg husker sangen hennes som hun tok til seg før hun døde. Det var: hvor underlig er du i alt hva du gjør, hvem kan dine veier forstå, men ett er da sikkert en vei du meg før, for meg er den beste å gå. Akkurat. Og det er ganske trygt å synge en sånn sang når du vet at tida ebber ut her nede og du skal reise. Ja. Men du var trygg i Jesus altså. Levde i den tryggheten, og vi andre fikk, hun lærte oss så mye på en måte, for at hun greide å vise den tryggheten, den greide å formidle til oss som var nære og omkring. Mm. Og det var fantastisk egentlig. Ja. Så vi har en del der oppe etter hvert, Egil. Ja, det er det. Og vi har veldig mye å se frem til, og jeg må jo si det at sånn, når jeg ser, det har i hvert fall vært sånn for meg. Det er veldig deprimerende å se hvordan vi behandler kloden vi bor på. Den er jo så fantastisk skapt. Mm. Mm. Med yrende dyreliv og fantastisk natur, og så ødelegger vi denne planeten. Men da er det veldig godt for meg som tror på Jesus. Jeg vet at det blir en ny himmel og en ny jord, for det er Bibelens forutsagt. Og da de som da velger å ta imot Jesus og bli en himmelborger, blir da borger på den nye jorda. Og der skal det ikke være noe ødeleggelse og ikke noe nedbryting av naturen eller noe som Gud har skapt. Det vil bli en fantastisk tilværelse, og jeg gleder meg som en liten unge til det der, til skal jeg få oppleve dette her. For det jeg kjenner bare det inni meg, at halleluja. Det er fantastisk. Det er fantastisk. Ja, det er det. Og jeg har så lyst til at vi skal synge den der sangen, den der Se etter meg, ja. Du kan den. Se etter meg, for jeg blir også der. Og så tenker jeg litt at vi skal være som åpne bøker, lest av alle, Egil. Mm. Sånn at jeg synes det er en fin proklamasjon å si: se til meg, for jeg blir også der. Jeg har tenkt meg til himmelen. Ja, ja. Akkurat. Ja, da. Oi, skal vi se til jo. 91. Det er 91. Skal vi se her, Anita, om vi finner den sangen her. Du kan ta den, jeg kan uten at. Ja vel. Det er jo fordel å kunne det, da. Der har vi den. Se til meg. Ja. Tar den i E, tar den i D, eller? Jeg tror vi tar den i E. Du har nådd ditt mål, du er i himmelens land.
en gang er vi der, Egil. Det er vi. En gang er vi hjemme. Og det tror jeg ikke er så lenge til. Nei. Sånn som det lager seg til i verden nå, så ser vi det profetiske ordet går i oppfyllelse. Mm. Og derfor, og det akselererer liksom. Så jeg tror det er veldig nært til at Jesus kommer. Ting skjer så fort. Skjer veldig fort. Ja, ting som vi kanskje ikke hadde regnet med. Ja, og du ser det at selv om ikke du skulle tro på Jesus, så vet du ikke det om hvor lenge livet ditt varer i denne verden. Fordi at du ser det er terror, det er mord, det er så mye som skjer. Mm. Og det gjelder da også å være rede til å møte Jesus som sin frelser. Mm. Ta tilflukten, rett og slett. Ja, ja. Og det står jo noe om det der med, det der, hvordan er det står igjen, Egil, det der vi skjuler deg i min hytte på den onde dag. Det synes jeg er så nydelig. Ja. Jeg vil skjule deg. Akkurat så vi sitter innenfor her. Vi sitter i gapahuken nå trygt. Vi fikk ikke regn på vårt. Kamerafolka fikk regn på seg. Men vi fikk ikke regn. Vi satt inne i en slags hytte. Mm. Og sånn vil Gud også passe på deg og bevare deg i den onde dag. For det står det at han skal bevare deg og skjule deg i din hytte på den onde dag. Ja da. Men vi må også synge den sangen. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene, for den er så flott. Ja. Hvor skal min hjelp komme fra? Mm. Min hjelp kommer fra Herren, ja. Himmelens og jordens skaper. Da kan vi avslutte med den. Ja, men er det du, det mål? Ja. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer. Vi sier takk for oss her ifra Klungenvannet. Husk på at Jesus han er veldig glad i deg.